Anvendt statistikk. Kapittel 5. Kontinuerlige stokastiske fordelinger. En oppsummering. Så denne videoen her, den dreier seg om oppsummeringen av alle videoene i kapittel 5. Og for å få litt mer kjøtt på beinet, så henviser jeg da til de videoene og læreboka. Så dette her er bare for å få en oversikt. Så vi tar altså romskipet ut i verdensrommet og ser på planeten Jorda fra et globalt perspektiv, uten å gå ned i detaljene alt for mye, bare for å få et oversiktsbilde. Så vi starter med fordelingen, og vi deler dem i diskre fordelinger og kontinuerlige fordelinger, og det er fundamentalt forskjellige fordelinger. La oss nå bare starte med å ramse opp dem diskre, selv om dette her kapittel 5 dreier seg om kontinuerlige, så bare også ta for kompletthetsskyld de diskre fordelingene du har sett på i kapittel 4. Og det var Bernoulli-fordelingen som var den mest fundamentale, med en mindre sannsynlighet P. Det var binomisk fordeling, da, som består av N Bernoulli-fordelingen, og den har da også samme mindre sannsynlighetsparameteren P. Så er det geometrisk fordeling, så så vi på hypergeometrisk fordeling, der vi hadde en urnemodell, husker vi. Der vi har da N kuler i urna. Vi har da en Poisson-fordeling, som har noe ofte i forbindelse med rata. Den bruker vi også å skrive bare på i landa, sånn som dette her, fordi at vi bruker ofte da å bare sette tidsenheten som 1. Så går vi over til kontinuerlige, som er da temaet i denne oppsummeringsvideoen her, og det første vi så på var uniform fordeling. Uniform med en start A og en start B, sånn som dette. Eksponensialfordelingen så vi på. Vi så også på normalfordelingen, som har da to parametre, my og sigma, som er ekstremt sentral i det kurset her og i statistikk generelt. Normalfordelingen, så den kommer vi helt sikkert borti i veldig mange forskjellige sammenhenger, så den må vi kunne. Gammafordelingen var en ganske generell og vanskelig og kompleks fordeling, og hadde da veldig også komplisert sannsynlighetstetthet. Men et spesialtilfelle av den der var da chi kvadratfordelingen, og et spesialtilfelle var også eksponensialfordelingen, så vi burde kanskje sette den inn under der og hatt det på en annen rekkefølge. For vi husker det at først så hadde vi en gammafordeling, og et spesialtilfelle av gammafordelingen var eksponensialfordelingen og to chi kvadratfordelingen. Det så vi i videoen nær nå. Så hadde vi til slutt da også student-t-fordelingen, som vi så på helt til slutt i kapittel 5. Så disse her, de utgjør da de kontinuerlige fordelingene, og det er dem vi skal prøve å oppsummere i denne videoen her. Så for hver av disse familiene der, så skal vi punkt 1 beskrive de karakteristikkene for tilhørende sannsynlighetsmodellen. Punkt 2, vi skal da definere en stokastisk variabel for alle disse familiene og disse da sannsynlighetsfordelingene. Vi skal se på punkt 3, punktsannsynlighetene, f av x som i det diskret tilfellet, og sannsynlighetstetthetene i det kontinuerlige tilfellet. Legg merke til det at vi bruker da punktsannsynlighet i det diskret, og kontinuerlig sannsynlighetstetthet i det kontinuerlige, og notasjonen er da ofte samme, selv om vi ofte også i diskret sammenhenger bruker å skrive bare dette her nå. Så jeg varierer notasjonspraksisen litt, men det der og det der er ofte da samme notasjon, som bruker, eller enda samme sannsynlighetsfordelingen, men to forskjellige notasjoner, men det betyr altså det samme. Så det kommer an på hva som er praktisk å bruke i de forskjellige anledningene. Vi regner da ut forventningsverdier, både i det diskret og det kontinuerlige tilfellet. Vi regner ut varians og standardavvik, både i det diskret og kontinuerlige tilfellet. Så la oss nå fortsette å se på sannsynlighet. Vi har da en diskret fordeling, og vi har en kontinuerlig fordeling. Og da ser vi at i det diskret tilfellet så summerer vi da over alle relative frekvenser, og når vi summerer over alle relative frekvenser, så må det summeres opp til å bli 1. Det er sånn det er per konstruksjon. Og da ser vi at hvis vi da skal regne ut en sannsynlighet for en stokastisk variabel ligger da i et intervall, for eksempel da mellom A
og B, så må vi summere da fra A og B over den sannsynlighet, punktsannsynligheten her nå. Og da ser vi at i det diskrete tilfellet, så skal, hvis vi da skal regne ut da forventningsverdien, så ser vi da at vi må da summere for det at det er diskret. Legg også merke til det jeg nevnte, at noen ganger så bruker vi punktsannsynligheten på den måten der, av og til så bruker vi sannsynlighetstettheten på den måten der, og det her er da R for relativ frekvens. Så husk det, folkens, at det er litt notasjon, notasjonsforskjell på det her, selv om relativ frekvens er en annen, ja, annen ting enn en punktsannsynlighet, er en ene en grenseverdi av det andre. Men husk på det at det er litt forskjellige notasjoner. Så her er det hensiktsmessig å bruke sannsynlighetstetthet og F. Av og til så bruker vi også å skrive X eller lik X i på den måten der, og det gjorde vi altså her nå. Så ser vi det at her har vi sum i det diskrete tilfellet, og tilsvarende i det kontinuerlige tilfellet så har vi da et integral, der vi starter på et gitt verdi og slutter på et gitt verdi. Og når vi starter fra å summere da, eller integrere dette tilfellet over hele arealet under sannsynlighetstetthetsgrafen, så må det summeres opp til 1 hvis det skal være en gyldig sannsynlighetstetthet. Og da ser vi analogen med den der, og her ser vi også analogen med sannsynligheter, og i stedet for å ha en sum så har vi et integral her, så det er helt analogt, selv om det er fundamentalt forskjellig med diskret kontra kontinuerlig, så er det også veldig analogt, da den ene er en grensetilfelle av den andre. Og da ser vi her, vi har en sum her for forventninger, og en sum og en integral her nå. Så her ser vi at det her er da på formen sum, verdi, gange vekt. Der x-en er vekta, og sannsynlighetstettheten, x-en er verdien, og sannsynlighetstettheten er da tilhørende vekt. Og det samme har vi her, at den tilsvarer denne, og sannsynlighetstettheten tilsvarer da en punktsannsynlighet omvendt. La oss se litt på normalfordeling. Da har vi noe som heter ikke standardisert form, og vi har noe som heter standardisert form. Av ikke standardisert form så har vi bare da en stokastisk variabel x som ikke er standardisert. Det betyr at den tilhørende sannsynlighetstettheten er gitt da ved dette uttrykket her nå, altså en eksponensialfunksjon der sigma inngår her og my inngår der nå. Den har den egenskapen at hvis vi regner ut forventningsverdien til den stokastiske variabelen x utstyrt med denne sannsynlighetstettheten, altså vekt, utstyrt med den vekta der, da får vi etter litt regning my. Så my er den parameteren som inngår oppi eksponenten i eksponensialfunksjonen. Hvis vi regner ut tilhørende variant, så får vi altså sigma i andre, og den inngår også her, da ser vi i tetthetsfunksjonen. I den standardiserte utgaven så får vi en ny variabel som vi kaller z. Og den z-en er at vi trekker fra my og deler på sigma. Det er en ny skalert variabel. Det er bare en omskalering som det kalles i matematikken. Og det det betyr det er at da får du en tilhørende sannsynlighetstetthet. Og som ser sånn som dette her ut, som er en forenklet versjon av den litt mer generelle storebroren. Så den setten har, med den omskaleringen her, så har det den egenskapen at forventningen til den normaliserte stokastiske variabelen sett, som er altså denne kombinasjonen av størrelser, den er lik null. Altså forventningen av den stokastiske variabelen i den standardiserte formen er lik null. Og variansen er lik 1. Så det her er, kan du si da, et spesialtilfelle av den litt generelle storebror. Eller skal vi si her generell. Og denne er da et spesialtilfelle. Et spesialtilfelle av storebror. Nemlig når my er lik 0 og sigma lik 1. Så det vi ofte bruker da når vi har tabelloppslag, så er det av en standardiserte versjon, og det er derfor det blir så mye arbeid å bruke tabelloppslag, for det er ikke nok, hvis vi, det er den situasjonen her vi ofte starter med, og så deretter må vi omskalere og gjøre en del omskrivinger og bruke en del regneregler, og så må vi gjøre tabelloppslag, der vi ofte også gjør en del flere tilnærmelser i den prosessen, og får ofte da et tilnærmet svar, og derfor så kommer vi til
og bruke GeoGebra istedenfor veldig mye i det kurset her. Så hvorfor bruker vi da standardisert og gjør så mye nummer ut av det? Jo, den standardiserte normalfordelinga, den brukes da i flere sammenhenger i statistikk generelt, blant annet da, når vi ser på chi-kvadratfordeling, så inngår det også en del kombinasjoner av størrelser der den standardiserte versjonen av normalfordelinga inngår. Og derfor så trenger vi dette her, selv om vi kommer til å tone ned det her med tabelloppslag og heller bruke mye mer GeoGebra i det kurset her, så er det viktig å kunne og vite om den standardiserte versjonen av normalfordelinga. Så mer om normalfordeling. Vi har da en standardiserte versjon og en del egenskaper rundt det her, og la meg si litt om dette her. Den standardiserte versjonen, altså den omskalerte stokastiske variabelen Z, er da å ta den opprinnelige X-en, trekke fra my og dele på sigma. Da får vi den standardiserte nye stokastiske variabelen Z. Og den er sånn at om vi da har den opprinnelige sannsynligheten i X-verden, så får vi en tilsvarende sannsynlighet i Z-verden. Og legg merke til at det er likhet her. Så det betyr at den X-en her og den Z-en her, det er bare en omskalering. Og det er den der som kalles da et Gauss-integral, og det er den som er da en tabelloppslag på. Så, og det den her da er definert som, det er da integralet, altså den kumulative sannsynligheten da, her skal det stå er lik, minus uendelig og opp til en verdi Z. Så det er en kumulativ sannsynlighetsfordeling, sannsynlighet av den standardiserte, normaliserte sannsynlighetstettheten. Og det er den G-en her vi bruker ved tabelloppslag, men som sagt, det skal vi tone ned og bruke heller GeoGebra. Likevel så er det viktig å ha det at disse normalfordelingene har en del egenskaper, blant annet den egenskapen her. Og det er viktig å vite, helt uavhengig om vi bruker GeoGebra eller om vi bruker tabelloppslag. Så derfor så er det disse egenskapene som normalfordelingen har, ekstremt viktig å kunne, helt uavhengig av hvilken metode, GeoGebra, Excel eller om vi gjør det for hånd, metode vi bruker for å regne ut sannsynligheter, så trenger vi slike egenskaper, ikke sånn. Og denne, den sier bare følgende. Det er da at arealet under en normalfordeling er lik 1. Så det betyr at normalfordelingen til den grønne arealet der, som er altså dette arealet, pluss og så det arealet, det resten av det arealet her nå, det er av symmetrigrunner, samme som minus Z som det står her, samme som det arealet der nå. Så det blå arealet der, det blå arealet, de er lik og av symmetrigrunner, og det blå arealet pluss det grønne arealet, det må summeres opp til 1 hvis det her skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling. Så den der egenskapen her med det negative argumentet i Gauss-integralet, definert ved det her, det kommer bare av det faktum at det totale arealet under sannsynlighetstettheten, det må være lik 1 hvis dette her skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling. Så det er det den der sammenhengen her faktisk gjenspeiler. Så det vi kan gjøre da, det er jo bare å flytte den på andre siden. Så, og da er det her sammenligninga. Så det her, versjon 1, eller det her, versjon 2, det er akkurat sammenligninga, bare til snudd litt om. Så ikke bli fint av dette her. Dette er ikke to forskjellige ting, det er sammenligning. Sammenligning, det er bare at vi har, som sagt, flyttet den her på andre siden, og da blir det minus G av Z på den måten her. Og noen ganger ser du på denne måten, og andre ganger ser du på den måten der. I stedet for å skrive på denne måten, så er jo G-en her, det er jo det samme som en sannsynlighet. Og det er sannsynligheten da i Z-verden, og den røde ligninga og den blå ligninga her, det er samme tingen. Det er fordi at G-en med minus Z er lik den A, og G-en med pluss Z er lik denne her nå. Så om du skriver det på den formen eller på den formen, det er ett fett, det er samme ligninga. Det er at vi bruker bare Gauss-notasjonen her. Og Gauss, det er altså et Gauss-integral her, som er altså oppkalt etter en som heter Carl Friedrich Gauss, en matematiker som levde for lenge siden. Og da ser vi om vi skriver det på den formen eller den formen. Det er ett fett, det er svak og behag, det kommer altså litt an på sammenhengen.
Så det å regne ut for eksempel sannsynligheten at x er mindre eller lik 2, det betyr at vi da integrerer fra minus uendelig og opp til 2 av sannsynlighetstettheten. Og når vi har da en normalfordeling, altså at x er da normalfordelt med en eller annen forventning my og sigma, standardvik sigma, da setter vi inn da den tetthetsfunksjonen der, altså det kompliserte uttrykket der nå, inn i integralet og regne ut. Og det er det vi kan regne ut på forskjellige måter. Og det er en sannsynlighet da, som er da et areal under en graf, og altså areal under tetthetsfunksjonen her nå. Det kan vi da regne ut på flere måter. Blant annet, vi kan regne ut for hånd. Det betyr, og det er ganske matematisk, så det dropper vi her i kurset, i dette kurset. Vi kan gjøre det ved tabelloppslag, som kanskje litt gammeldags. Da må vi standardisere, det vil si gå fra x-verden og deretter til z-verden, som en skalering, eller i matematikkspråket så bruker vi med å si da at det et variabelskifte som foregår. Vi bruker GeoGebra, og det GeoGebra vi kommer til sannsynligvis å bruke mest i det kurset her, fordi at det den mest moderne måten å gjøre det på, for at nå har vi mye computerpower og mye datakraft i datamaskinen og mye gode program tilgjengelig, og da er det ingen vits å dvele på de gamle tabelloppslagene, men det er likevel viktig å vite hva som foregår der, for det at det som foregår behind the scenes i datamaskinen, det er viktig for oss å vite for å kunne forstå og tolke resultatene på riktig måte. Da skal vi bruke GeoGebra, ja, i dette kurset, og sist men ikke minst så er det Excel vi kan bruke. Det er ikke sist, det er jo mange andre måter å gjøre det på her, men det er dem vi nøyer oss med å nevne i denne videoen her. Så litt til det med stokastiske variabler. Da har vi som sagt diskrete variabler, og vi har kontinuerlige stokastiske variabler. Vi vil se en subtil forskjell som vi har her nå, og på diskrete og kontinuerlige. Og den her, de er like. De er akkurat like, uansett om vi har da diskrete eller kontinuerlige tilfeller. Så du ser, vi starter likt. Men det er en subtil forskjell som jeg har lyst til å vise dere. Så la oss ta den første, den her først, og si da at denne her er ekvivalent med følgende uttrykk. Nemlig at den blå her, den er grei, for der står det x er mindre enn 2 på begge sider, så den er i orden. Men se hva som står her. At denne har plutselig blitt til den der. Og hvordan er at her står det at x skal være ekte mindre enn 2. Men i det diskret tilfellet, når x-en er ekte mindre enn 2, det er ekte større enn 2, da er det jo det neste 3. Og det ser vi fra figuren her, at hvis vi skal være x er ekte større enn 2, ja, men det som er neste steget i det diskret tilfellet, som er ekte større enn 2, det er jo 3. Så da blir å starte på 3. Så da betyr at denne saken her, og den ligningen der, de er like. Det betyr det samme. Så å være ekte større enn 2 der nå, det betyr da å starte fra og med 3. Men hvordan blir det i det kontinuerlige tilfellet? For der blir det fundamentalt annerledes. Nemlig, det første er likt, så den blå der, den skal være blå da, den er jo lik. Så den er grei. Men hva så med den grønne her? Og da ser vi at den grønne her nå, som er ekte større enn 2, da har vi her tilsynelatende tatt en dobbelttelling. Og det har vi ikke, fordi at integralet fra 2 til 2 av en kontinuerlig sannsynlighetstetthet, det er lik 0. Derfor så ser vi at om vi gjør den dobbelttellingen og setter likhet der, så ser vi at denne og denne er faktisk lik i det kontinuerlige tilfellet. Og det ser vi fordi at det blå tilfellet her nå, vi har jo verdier mellom 2 og 3 her nå. Det har vi ikke i det diskrete tilfellet. For da er neste steget 3. Mens her i det kontinuerlige tilfellet, da ser vi at hva er det neste steget som er hakket over 2 blank? Jo, det er så vidt over 2 blank. Og det er derfor vi da tar med 2 sånn som dette her nå. Og grunnen til at vi ikke gjør en dobbelttelling her, er at hvis vi integrerer fra 2 til 2, sånn som vi viste her nå, så er det her
gir det et null bidrag, altså har mål null, som det heter. Men det viktige takeawayen vår er det at dette er det som er faktum i det diskrete tilfellet, og dette i det kontinuerlige. Så det er en fundamental forskjell der som vi er nødt til å huske på. Så tilbake til normalfordeling. Vi har et standardavvik som vi kaller sigma, og skriver på den måten der. Og under areal under grafen, det er det vi skal se på nå, areal under grafen, og vi kan alltid snakke om et areal under grafen, under hvilken som helst kontinuerlig graf kan vi snakke om areal under grafen. Men akkurat det areal under grafen vi skal se på nå, er for normalfordelingen. Som sier at dersom vi går i forhold til midten, da, som er my, for my her er jo midten. Hvis vi går ett standardavvik til venstre og ett til høyre, da kan vi regne ut det blå arealet her nå. Og når vi gjør det, enten med hjelp av GeoGebra eller Excel, og setter inn det eksponensialfunksjonuttrykket, da får vi da 68,2%. Så det er et sånt tall som er veldig kjent i statistikken, som vi ikke er nødt til å ha i hodet, men som kan være greit å ha i hodet. Hvis vi tar det to standardavvik til høyre og to standardavvik til venstre, og regner ut det røde arealet her nå, som er hele det arealet der, så er det ikke hele arealet under grafen vi har, men ikke så langt unna heller. Med andre ord, det er 95,4% sannsynlighet. Og hvis vi til slutt tar tre standardavvik til høyre og venstre, så får vi 99,7%. Det er, vi nevner det arealet her og disse tallene her nå, fordi at de er så vanlige og såpass ofte brukt, og normalfordelingen er så sentral, at de spanderer på en måte en egen video og en egen oppsummering av den her. Det er grunnen til at vi har det med. Så fortsetter vi normalfordelingen, og da håper jeg at dere begynner å skjønne at normalfordeling er veldig sentralt. Så oppsummeringen og oppsummeringen består jo veldig mye av normalfordelingen, sånn som det bør og skal være for et introduserende statistikkurs. Da ser vi at vi snakker om tabelloppslag på den ene siden, og noe vi kalte omvendt tabelloppslag på den andre siden. Altså avhengig om det var svaret vi visste og skulle finne argumentet i sannsynligheten, eller omvendt. Men som sagt, tabell, uansett om det er vanlig tabelloppslag eller omvendt tabelloppslag, er litt gammeldags, så vi sverger mer til GeoGebra. Og da ser vi at i GeoGebra så har vi valgt her for eksempel av normalfordelingen, og da regner vi, kan vi bare plotte inn tallet her med my og sigma, og da får vi ikke bare ut tallet, men vi får også en visualisering av hvordan det her ser ut. For et areal under en tetthetsfunksjon, det tolkes på ingen annen måte enn at det er en sannsynlighet. Så da, det å bruke GeoGebra, der får vi mye god informasjon og også mye gode visualiseringer. Det samme er med omvendt tabelloppslag og GeoGebra, men da ser dere at vi må bruke kommandolinjer sånn som dette, og bruke invers normal, og sette inn da for my, for eksempel 19,3, eller 19,4 var det vel her, inn der, og sigmaen som er da 4,3 som et eksempel bare, inn her nå, og at sannsynligheten er 2% i tilfellet her. Da ser du at da får vi ut et tall, men da ser du at her bruker vi kommandolinja, og her var det egentlig bare nedtrekksmenya og plotte inn litt figurer. Men i begge tilfeller så ser dere at vi får visualiseringer som er veldig hensiktsmessige i begge tilfeller. Så lær dere GeoGebra, det kommer dere til å få betalt for i fremtiden. Så holder vi også på med chi-kvadratfordeling. Vi så på en definisjon. Og vi så på noen egenskaper til chi-kvadratfordelingen. Det var litt vanskelig, men vi hadde da en stokastisk variabel som vi kalte x, som består av summen av standardiserte normalfordelinger. Kvadrat. Så det er z1 kvadrat, z2 kvadrat, helt opp til z9 kvadrat. Så vi har ny antall sånne som vi summerer. Og akkurat den kombinasjonen her, den har da en egen sannsynlighetsfordeling, altså summen av kvadrerte standardiserte normalfordelinger blir en ny fordeling. Nemlig den her, som er da tetthetsfunksjon til det vi kaller chi-kvadratfordelinger. Så det er x-en som har den vekta der nå, der x-en består av en sum av standardiserte kvadrerte normalfordelinger. Det er derfor det helt er chi-kvadratfordeling, det er på grunn av at det er opphøyd i andre der nå.
Ja, den der var ganske kompleks, men som sagt, vi har GeoGebra og andre kraftige hjelpemidler til å hjelpe oss til å faktisk regne ut sannsynligheter når den der er sannsynlighetstettheten. Og når vi regner ut for eksempel av forventningsverdien, så er den lik ny i dette tilfellet, og når vi regner ut da variansen til den x-en her, som består av den summen her, så er det 2 ny. Det har vi ikke bevist, men det bare tar vi som et faktum i en læresetning, eller teorem som det heter. En annen ting som vi også hadde i det kapitlet her, er at den spesielle kombinasjonen her av størrelser, som vi kaller k, den er også chi kvadrat fordelt med n minus 1 frihetsgrader. Og det her var en hang litt i lufta, at det var bare læresetning som vi slengte opp, og det har dere rett i. Men den her, grunnen til at vi gjør det, er at det her trenger vi når vi kommer videre til konfidensintervall og estimatorer og hypotesetesting. Da trenger vi sånne kombinasjoner som dette her, og da vil vi henvise til teoremet her, slik at nå har vi det maskineriet vi trenger for å kunne ta de stegene vi trenger i senere kapitler. Så var det igjen da en gammafordeling som også var litt kompleks og vanskelig. Den hadde et stort uttrykk, sånn som dette her, der gamma er gammafordeling, gammafunksjon i matematikken, så ikke vi har lært så mye om, men det er ikke viktig her. Men når vi setter inn den her inn og regner ut sannsynligheten for forventninger, så får vi at det er alfa ganger beta, og variansen til den stokastiske variabelen er alfa ganger beta i andre. Fordi at vi ser det at det er en gammafordeling her, som er x, som er da gammafordelt, den har da to parametre. Det ene er alfa, og det andre er beta. Og der har vi beta, og der har vi alfa. Den inngår da i sannsynlighetstettheten som en parameter. Nei, det er ikke x-en, for x-en er en variabel, og det er selve variabelen som vi integrerer over. Parametrene alfa og beta er noe annet. Det er parametrene som vi har da, som sier noe om tyngdepunktet og bredden til kurva, altså usikkerheten til kurva, mens x-en er variabel. Så et spesialtilfelle av gamma var noe som heter eksponensialfordeling, og et annet spesialtilfelle av gamma var chi kvadratfordeling. Og da så vi det at i det tilfellet her, så ser vi at her har vi at x er da gammafordelt er alfa og beta, sånn som det her. Og da ser vi at når alfaen er lik 1, og betaen er lik 1 over lambda, så hvis vi setter det inn her for den generelle storebroren, men så setter vi inn alfa lik 1 og beta lik der, da får vi lillebroren, som er da det samme som at gammafordelingen med alfa lik 1 og gamma lik 1 over beta, det gir det vi kaller eksponensialfunksjon. For i det tilfellet så ser vi at den vanskelige og komplekse tetthetsfordelingen her reduserer seg til en mye enklere tetthetsfunksjon. Og eksponensialfordelingen, den brukes da ofte i forbindelse med rata, altså antall flyavganger per time, og så videre. Og da ser vi at det her er en viktig sannsynlighetsfordeling som er en mye forenklet versjon av den litt større, mer kompliserte storebroren. Tilsvarende her for chi kvadratfordeling, at hvis vi velger alfaen lik ny halve, sånn som vi har gjort her, og vi velger beta lik 2, sånn som vi har gjort her, da vil den gammafordelingen her være det vi kaller chi kvadratfordeling. Så ved spesielle valg for parametrene alfa og beta, så ser vi at vi får da småbrødre, eller småsøsken, i fordelingen. Og da ser vi at den komplekse her reduserer seg til litt mindre kompleks, selv om den er fortsatt litt vanskelig, så er det i hvert fall et spesialtilfelle av den mer generelle. Så den her er spesial. Tilfelle 1, spesialtilfelle 1, og dette er spesialtilfelle 2. Og det er to viktige spesialtilfeller, der som sagt gamma er storebror. Til slutt skal vi da nevne student-t-fordelingen. Det har en definisjon som vi skal se på,
og det har noen egenskaper som er viktige å ta med oss. Vi ser at den kombinasjonen her av størrelser, der Z er da standardisert normalfordelt, og K er chi kvadratfordelt, og ny da er et heltall, da er den kombinasjonen der student T fordelt, og det skriver vi som T med en ny der nå, der ny er det antall frihetsgrader. Da viser det seg at tetthetsfunksjonen, eller tetthetsfunksjonen, eller sannsynlighetstettheten til den stokastiske variabelen til store T, som består av denne kombinasjonen av størrelser, den er da gitt ved dette vanskelige uttrykket. Men det skal ikke vi bekymre oss så mye over. Det viktige for oss er da at forventningsverdien av den stokastiske variabelen der, når vi bruker dette uttrykket her, det er lik null, og variansen til den stokastiske variabelen der er da bare ny delt på ny minus 2, som har noen restriksjoner her da. Men da er det viktig at disse egenskapene her er ikke noe vi kan trenge å huske i hodet, men det er et tabelloppslag for oss, eller det er bare et formelsamling som vi kan se på, eller se i boka. Men det er viktig å vite for oss at vi har en sånn fordeling, og at vi kan enkelt finne ut en del egenskaper ved den der, som vi kommer til å bruke senere i kurset. Og så helt til slutt, vi trenger også den kombinasjonen her av størrelser, viser seg også å være student T-fordelt med n minus 1 frihetsgrader. Og igjen da, så henger det læresetningen som vi så på denne videoen her litt i lufta, fordi at vi sa det at vi trenger det der til senere i forbindelse med estimering og hypotesetesting, og da ser vi at den kombinasjonen her er spesielt viktig å se litt nærmere på, og da har vi en eksplisitt fordeling med eksplisitte egenskaper som gjør at vi kan regne videre på dette der.